sånn, nå går vi frem og bare strammer lina og sånn. Og når vi er klare nå, så er det bare å tenke på at du skal springe mellom der, og hele tiden kjenner du dreg meg. Hvis jeg skyver på deg, så springer du for sakte. Ok. Så nå er det fin satt inn. Nei, det trenger du ikke. Er du klar? Ja, jeg er klar. Ok, da skal du bare springe på. Bare springe på! Bare fortsatt å springe. Veldig bra! Sånn, ja. Kjempefint. Ja. Sett på hagen. Kom, prøv å få bil og sett på hagen. I'm not.
folk jeg kjente meg lost. Hun ga meg inn, så ga hun meg frokost. Og hun sa: du skal fære til Senjahopen, der de handler alt på Coopen. Hvis du hører du havet rope at fersk fisk, lever og rogn er det beste dopen. Fersk fisk, lever og rogn. Traff på en fyr i Bodø med diger huva, grønn, gul og rød. Dreadlock rasta og trynet med skjegg i. Hva i svarten ser denne greia med Bodø og reggae? Jeg skal fære til Senjahopen, der de handler alt på Coopen. Hvis du hører du havet rope at fersk fisk, lever og rogn er det beste dopet. På Bardufoss, han sa: er du søring, ja da må du slåss. Jeg sa jeg kom fra denne kanten, men han smilte bare, så ga han meg en rett på tranten. Jeg skal fære til Senjahopen, der de handler alt på Coopen. Hvis du hører dem av rope at fersk fisk, lever og rogn er det beste. Vær fortsatt, vær streng, vær i stoppet. Ja, det ble en kort tur, men det var en fin tur. Ja, det ble veldig fin. Han fikk med det. Ja. Jeg sa jeg skal ha det der på 70-årsdagen. Skal vi se, jeg skal ta det løs her. Jeg tror ikke også det blir å rute med de her reina. Sånn der. Skal du bare gå over. Ja? Ja da, hun er på samme tid. Det var et bilde av oss.